Hallo? Jeg blir veldig inspirert av å gå rundt i sånne omgivelser som dette. Du har tid til å stoppe opp og utforske og lytte. Og man hører plutselig ting som man ellers ikke hører da. Skjønne! Hvor vi i dag har litt ekstra behov for å roe litt ned og komme litt i kontakt med seg selv, men også komme i kontakt med familien sin og naboer og omgivelsen, ikke minst naturen. Det virker som en fin måte å leve livet sitt på.